Ett lötsender av praktiska kunning nu vi börjar möte. Det som händer att klockan 19:00 så kopplar kringkvarspet till och Milaner. Så på inte klockan 6 så blir det frialet. Tidsdag vid det sauna eller vid har glömt av det mötet. Det tror jag vi kommer in vid att Kaure börjar möte klockan 6. Så ta för att röna få det synd frialet. Så det här att vi tar vita att det så ölen är mäträtt. Så vi tar inte till från Svängheim. De har packat matpackar klara här ute och det är hjärtligt välkomna att ta vi hem. Så att hvis onkel ikke finner eller onkel vil ha mer til nokka mate til, husk om at det færre heim, at det taker vittekom. Møte i kveld i Skipa, og malet at vi skulle være lige klokkan 5 minutter, eller 1 minutt i halvgånd, nudge. Det var for så vidt det. Det som kommer å lovtake Kaure, vi får synge fellessanger. Vi får høre Rikard, Leive Ragnarsson, Anje Nilsen og Sveine Preskare. Og så fører han Pedersen at tager sammen og enda. Så nå det kvist, og så får Johan Savalia teken herfra, til på sitte kikke etter, at da han finnes det tekene, så mest det at han begynner å spille under til sanger. Så takk for at det låt jeg av. Vi tar 20 sekunder.
Hjertelig velkommen til dette seneste møte av samfunnsstevnene i år 2024, av stevnene som ber høyde Kristus Dette et brot ur Galatiabrevet 2 og 20. verset. Det godt å søke så mange folk for å komme i høttene kveld. Jeg gleder dere. Velkommen. Men vi røkker oss en nekk langere ut enn utom høttene her, helt ut i store vær. Hetta verir i kvöld utvarspa til kringvarpe fyrja, og så verir det øysene av øren rasen, og øysene ber til å fylse hese møte av netvarspen. Leid inn av heimasynet til Ebenezer, ebenezer.fo, her finner det lunsje, eller av ebr.fo. Så til dere som ikke i høttene, men korsene høyre dere, og et la suttjøkken, hjertelig velkommen til tikkarøsene. Og la meg si at jeg gleder dere i samkommet i Ebenezer å få et høve at bære henne bådskapen utetter og gjør bådskapen om fria og avgjør frelse vid sykvare Jesus Kristus. Så enda for hjertelig velkommen. Vi tar det for løte så gjerne sankor i Ebenezer synes jeg om frigjør som flowen skal fytle meg her. Amerikamæveren Horatio Spafford skriver i årene, landsmæveren John, som heter Philip P. Bliss, Gjørle Leie og Victor Deinelsen, tøtte til først. Og til Jens Christian Godsen som skjøtner Ebenezer-kronen i kveld. Vi får nå felle Sinja, og det er nummer 1095 i sangbøkene, 1095, sangen som også Bergkammer skriver i og setter lært til, Kristus frelser til fullnær. 1095. Og tar vi til å synge, så kommer Rikard Svarsson at be sammen med oss. Takk av iverskriftene i stevnene og jeg synes det brøyer håpet, så stender så løs. Det ikke langer jeg som livet, nei, Kristus lever i meg. For jeg lyser enda setningen av en praktisk hatt, så husker jeg om at jævførende som vi har brukt til stevnene, ligger fra hun begynner i mye kveld og tidlig kveld, og lista folkene som har spalt så indeslig av hese jøffer.
Jeg spiller ikke jo for sjølver. Hvis jeg løy meg å bruke hesa synder banslige myndene av at jeg lærte et av hesen tonlistafolkene komme inn i meg, taga bostad i meg, og løyga så et ljøv for å gjøkne meg, så ta ljøva lukka godt som ta i hesen her donalige tonløygar spiller. Hva skal jeg så gjøre? Jeg skal ikke gjøre. Og til løt i at jeg halte at jeg kan hjelpe til, og til løt i halte at jeg kan hjelpe og på det som hesen personer spiller, og jeg lett ikke spiller. Mynden er vanskelig, ofullkommen, men hon er mynd av en armeiregel ut i kristne livet, som er at Jesus er kommet inn i livet mitt, og tøtt at virka ved kraftsyn og andagssynen, bæge at vilja og virka. Og han sier vi til, og han sier vi med, let meg slippe virka, lyta meg, kvile meg, så jeg kan gjøre det, og så skulle vi spille innsla sammen, Jøkne Lutut skulle be sammen. Gå fer, takk for at vi kunne være atter sammen i kveld. Takk for at du erst. Middelokkara, skaparen av etten liv. Takk for at du erst livet. Takk for at du gavst okken til likamlige livet, at vi kunne være her. Takk for halsen at vi kunne være her. Men takk for det evige livet, Jøkken Sonton Jesus Kristus, og det som vi kunne gjøre kveld. Og vi ber om at du skal sikne løtene vi det sammen, sikne året ut, Jøkken sang og tale, for alt det som vi er, at det kan være til oppbygging og frelse for mennesker i Jesu navn. Amen. Ebenezer-kåret for nå å synge sangen Handan krossen, som Mosi Lister har gjort år og lært til, og Ingolf Rasmussen har tøtt til først. Han er vågnene som er for fremman, for alt de som har tidligere mot Jesus som sønner personlige frelsere. Enten av Nilan og sier, Handan grøv og deg er lov evenleikans, og vågn og i over her. Det er bare tinskar som synger ørntene, og ta i kåre hev sunnkje, så får jeg å høre live Ragnarsson tale. Søkte fri vid ta gruv, og at du sted ein sin lika med lov. Og jeg ber god vis mer vi, da vån fyre med
Ja, det fremrykket at kunne være her i kveld. Og jeg husker at begynner vi, jeg synes vi har lyst til nægge affærene nå i Jøkken, i samfunnsmøte i Galatia-brevnen, som utrolig avtalende i år på en måte at Kristus lever i okken. Og jeg husker om det som stender åren i Jøkken denne kapitlen at Paulus byrjar Galatia-brevet ved at tåse om her vi at jødene rundt i at gjøre ting for å få oss her frelsene. Det kravde i omkjøringen, det kravde i ting for at komme til dette støye, at det skal leisen til for å bli frelster. Og her så, for jeg starter mot det her, jeg minns ikke å si det, men her sier det at han farfångden i at strujas for disse her frelsene. Det var en som sier at det er ikke som du kan gjøre for at Gud skal elske deg mer. Og det er samtidig ikke som du kan gjøre som gjør Gud elsker deg minne. Guds kærlighet ikke avmarket av hvor vi og hvor vi hva vi har gjort i okra livet. Gud elsker oss og døy for oss. La oss lese Galatia-brevet 2 og fra vers 9. Her stender det «Tøy vi lovene deier fra lovene for at de skal leve i Kristus. Krossfestet ved Kristus. Og nå det ikke langer som lever, når Kristus han lever i mer. Og livet som nå lever i holden og livet i trunnet av sånn Guds, som elsker jeg meg, og gav seg selv han fyrer meg. Jeg sier ikke nøye Guds og gilde, tog fast rett hvis vi lov, så i Kristus deg i klønges. Vi peker nå her, det som han har givet, som Kristus har gjort for oss, han har gjort det fullkomne verset for oss, det har vi til Kristus døye. Og hvis det var en måte vi kunne nå av dette, hvis det var en måte vi kunne forkjent oss til dette, så var det å nøye av Kristus døye. Men det var nøyet, og det var tog at han var her for oss. Vi var utan vån og utan god i hesten heimen. Men her pekes så Paulus til et annet liv. Et liv her ikke et livet, men Kristus liv rymer. Og det som Rikard tog seg om her på at Anna gjør noe som at jeg lærte meg være stort, jeg lærte meg være leiten av en person som bedre enn jeg, som vet bedre enn jeg. Og til så heter jeg bådskap nere på, hva det livet som du vil leve? Hva livet vil fire? Okkar heimer hever nekva meningar om hvordan vi skulle leve okkar liv. Hva det som gjør oss glede? Det som gjør oss nøgt i oss heimen her det. Hvis vi færre imenskar milar, bei sosialer og ærestandene, så forteller jeg dere om hva vi skal tid, hva vi har bruk for at få nøgt seg med okkar liv. Og hvordan vi skulle søke ut for at hava ta succesen i livene som vi skulle hava. Det sier jeg hva vi skulle legge oss i. Hva det vi skulle standa for. Og hvis vi ikke standa for oss ned, ja, men så vi nesten forferdelige mennesker. Hun nesten sier hva vi skulle og hva vi skulle være bensje for. Heimeren og milar og alt så det som står som, altså, hva vantan rundt om åken. Og hvis heimeren der, han milar og andre ting, det fyttel øren om alt som rundt om åken. Og her sånn bådskap, en helt ørvis bådskap, han sier, her et annet liv som vi har for til. Et liv som ikke avvarsket til verden rundt om åken. Et liv som har en hakre standard på en måte. Og det er det livet som Jesus
bjóar okkom. Tan heimen vi har det, her sykja vi at vi det, nok mer enn nekra tog i hese heimen økt. Jeg selv er vi nu at stående skolan i Australien her som for å hjelpe nærmere som bengner for å komme i skolan, som filter av økta av øtlentusen om seg. Og det klarer, makt ikke at jeg har en daglig det, så det sånn jeg var økta og rundt om oss. Og det sånn avgjørende klokk, og som har bjået etter lov i heppen, og han sier at vil du ha et her lov i heppen som Kristus kom her nere i hjørnet av dodja fyra, så at du kunne ha hetta lov, hetta bedre lov. Men hva vil jeg vite? C.S. Lewis sier om okkara lister om det, vi vilje så hvor han sier at problemet ikke at vi vilja for nekver verden. Han sier at vi så småbød, som ligger i en ronedøyde, og vil ikke slippe seg ronedøydene til at vi kunne ikke sutja dårdene og til løyvene som gjør til god og bruk jåken. Han sier man bedre vi en utfer vi medgjøren gåen samband med en måre, men det som hessen heimen her i bjåa ikke trygt, ikke godt, og slett ikke ævet. Men det er så samtidig en avgjørelse til okken som katalogen tryggvande, at hva det livet vidlivet? Hva det som hvordan det livet vi som vi lever ikke helt ned, og hvordan livet er i samsvær vi det som han gjør. Jeg var vidja i det man kjenner Napoleon Smith som sitter oppe i kåren, han en lista sang sammen med pappasønnen, og han heier han min, jeg vet ikke om det får noe på skjermen her, men hun var hun kallet fløttafolkepolitiker. Vi husker om vi i hebbant nu, vi samlet sammen, og vi har det godt, vi har et utrolig samfunn hebbant. Hvordan sutja vi ut for de som utanfor? De som ikke passer av okkara samfunn, vi innbjående, bjåa ut heimen, en som Kristus var villig å fære så lengt. Hvordan bjåa ut heimen inn, eller vi lukka i, halda vi til en hånd at alt evangeliet tåsar nemlig om hennan karlagan som god til oss. Og jeg husker eisen om hvis du hikker Galatia på den neste kapitlen, her stender det så om okkon og okkara forhold som vi skulle ha her inne. Her stender at i Galatia på 3 og vers 26, her stender tid jo ødelbøtten gods vi trunja Kristi Jesus. Tog tid som mange som døpt og i Kristus har lært til tikkun og i Kristus. Her ikke jød eller gritsch. Her ikke træler eller frelser. Her ikke mæver eller kvinna. Tid ødel eit og i Kristi Jesus. Men høyre det Kristus til, så tid eisen i avkom Abrahams arvingar etter lyften. Og det her det som vi tås om, et liv som ikke avmarske av til hætsnån, til øttanon, og til som vi strujas vi i okra dagligdag, til ambisjoner, til hamstra julen som henda verden bjøver okkur. God til et bedre ting for okkur. Her vi har et forhold til hver annan, her vi ikke sutja hver annan som hette eller hatta, men vi godsbød. Fjallabraddagen inspirerer sånne mennesker til at sutja som ta idealet hva den kristne gjør, at man lukka lesa og enda vi tog i stender og i Matteus kapitel 5. Matteus kapitel 5 og lesa fra vers 3 i fjord. Tid av hårst at sagt du skal elska naskatun og hata fudgenåten. Men jeg sier vi tikkun, elsker fudgenåtikkara. Signe teg som banna tikkun, gjør ham godt som hata tikkun, og bygge for teimen i hoa tikkun og søkje tikkun. For at de kunne være bøten færestikkere,
som i himmelig Så han leder solsynna renne opp iver ønd og gå, og leder regne iver rattvis og orattvis. Om tid som så elskar teg som elskar tikkum. Hver løn er jeg tid for det? Det er ikke en tottler det samme. Om tid elskar bærs brøver tikkara, hva størst gjør det ta? Det er ikke hetningene eisen så. Det er ikke eisen hetningene så. Tid skulle være fullkommen, altså himmels fjerde tikkere fullkommen. Og hette det her innbjørende som i hepan, at her et liv for til og med til åkken ødel. Om vi vil ha det. Takk for det. Vi tar til Leiv Johansen, Ragnarsson, årsaka. For 33 år siden, ta skriva vi tjonene Gloria og Bill Gator en sang som fører rundt om Atlanta Kristenheimen. Hon var ta 29 år, og han var 35. I det det avgaves 2 og 8 og de virkjen å skrive enn. De har skrivet flere enn 600 sanger sammen. Sangren hesen, God sendte sånn Herren Jesus. Han tuttet først av Halgur Mikberg og Eion Jakobsen. Vi får røysast og synja sangen, han nummer 126. Og at han så taler Anja Nilsen ur Klaksvøk. Nummer 126 og vi røysast. Karnas
Jeg er så takksom for at jeg kunne se at ikke hvordan takksom vi er for god, for Jesus og for hele andan og ja, vi har så rett vilje. Han har bjerget meg. Han har bjerget meg fra en evig fortapelse. Og han kan bjerge til her fra en evig fortapelse. Og bjerget der fra der sjølven. Han har bjerget meg fra mer sjølvare, fra bare at gjøre det som er vi hod til, haltande, det er kanskje ikke et år, men haltande til at hetta og et la hit kanskje kan tilfredsstille meg og mitt liv. Det så vært jeg, helst jeg var yngre, så er det her som vi kallar det at liva liv. Og jeg domte så vel, bojar liv og fest, vun og en tar rosøvner helt evig simpelt så spennende og det var det som livet dreier seg om, det var hva var stort litt og jeg snett hva fær med at slappe av og hva blir jeg spent på det var det som et liv snus om inntil god, tog bedre stegga i mer men det var jeg blivet 20 år gammel så alt det som jeg gjør det jeg ble 20 år gammel, for meg i det at huksa, hei, jeg har haft lyst etter de gamle mannen i samkomne, som avværer meg om ikke at livet så løs som er helt være best, men at livet så løs som god helt er best. Og jeg er yngst at jeg har lyst etter tøymon, men det gjør det ikke. Jeg har så lært at det som tar lærte er sannløyde. Jeg har lært det ut fra Bibelene og øsne fra vittnesbordene, fra øren mennesken. Og da jeg finner mulighet at låta min vittnesbord, helst for en jente og var 19 år gammel, og vi gikk ikke flott sammen i Aalborg noen år siden, så sier vi henne hvor viktig det er ikke å spytte sitt liv, men å gjøre sitt liv til Jesus. Så minst hun sier, altså, en onkel må avgjøre at de unge folkene om å gjøre at jeg sier, faktisk. Onkel må avgjøre folk om dette. Og så leser jeg til alt av den etter, og i Bibelen kom nere Jotas brev. Og så sa jeg at han ikke at avgjøre okken som tryggva, men øyne jeg viser okken av de som ikke tryggva. Og vi vet at øyn Jotas svøg Jesus, men hesen Jotas, han vittnar om Jesus, og han viser av monen i mittlen falslærere og frelseren Jesus. Han begynner brevet ved å si at han ser sin nøytan å skrive til deg, ved anmenning om å bergast fire trunne. Og kanskje tid at linjer ikke tryggva av Jesus, eller har sett ikke alit, fullt og holdt av Jesus. Men Jesus er sannløyden, han er liv. Og vi trykker han fer man et evigt liv. Og man kommer ikke til dom, men er feren om fra deg og til liv. Man er feren i rom. Og Jota sier her at «Tå er tid vita til alt. Skal er til å minne deg om de som utenfor trunna av Jesus hesser falslærerne, de som i høymnen de som ikke fyller Jesus i etter. Og han løser det ved nekvån åren, og jeg skal bare nevne nøker. Han sier, de godleis. De misbruker nage godsokkere til skamløse, og nokta Jesus Kristus. De tryggva ikke, de driver hår, de dolka holde, de vannvira herredømme, de spotta til som de ikke kjenner. De har ikke vidt, de har ledget seg, de er færen skøyvan ved, de har kastet seg ut i vittle, de er ikke til grunn der, utan å skammast. De er som vittlar havsbilder, som skumar fra seg sin egne skom, og nå også de kanskje er jo kvarfallig sjøys her. Men Bibelen lærer at öll hava synda. De er som vilfærande støttner, de knarra og gremja seg, liva etter listen synon, tala vi hukkmøyen åren og de smikra. Men så steggar han, og så sier han, men tid, elskave. Og han sier rett og karlaga til deg, det gjør jo øysene, selv miskjent ikke nødt,
så ikke virkelig at amena, som Judas gjør her. Jesus kan frelsa til. Det vannfyrt her, lika mykje hos lengt ute til erst, så ikke Jesus har kommet inn og i ditt liv. Fylkjas vi Jesus, at lusta etter Jesus. Og Judas sier her, han sier, minnest årene, og i framan undan tala, av apostlen Herre okkara Jesu Krist. Judas brev viser okkom hvordan alvorligt det til vi bare fylkja okkom sjolve, eller fylkja øron som bæg lova, og anna, og så ikke ut til å ha det simpelt enn så fantastisk. Og ikke mer verdt at jeg var ung, jeg yngste jeg bygg var i London, og alt det som helt var så moderna, og det var MTV, og det var tøvnløyker, og nå det sikkert være, jeg vet ikke hva det så moderna i det, men det var det som jeg yngste meg. Jeg tror ikke, at min sal tror jeg etter at akta god, vi kjente ødlån, og at frier og glede og kærløyde fra gode først og fremst. Det vet jeg som min sal tror jeg etter. Det var ikke så tog bedre nå. Og nå vet jeg at det er øyne i ødel. Og så husker jeg ofte med seg skommene, som vi ofte hever til vi færre okkara egne veier. Og tid som inngjer det er vi stånga løt jo i at det strøyast vi alt møvligt. Det temperament, eller halde en vekk fra tog som man vet ikke er godt for seg, eller ikke godt for familiene, det er ikke godt for bøttene. Hver man fer, og hver man og hva man eter, og hva man sier, og vi sitter nok ytterligere og hukser, jeg er bare doa bedre, jeg er bare være bedre, klare meg bedre. Jeg husker alltid, jeg er ikke mer Jesus-sli. Og så soffer man, størst nok, og svær nok. Men det går vi til å si her i kveld, til at ødlenda skulden, dette skuldarbrevet, det gikk i møter okkom. Ja, vi ikke nok. Og en kjent kona sier en affær, vi ikke nok, og det ok, til at Jesus nok. Det han som utstrika i skuldarbrevet. Han tog det borster, vi har neklat det av krossen. Og det tog vi tilbe Jesus, det tog vi råpa halleluja, til han utidde alla syndene av seg sjølvan, og vi gjerast bøtten gods, vi trygg av Jesus deg av krossen og hans opprørsen, og så røynsar han okkom fra allare synd dagliga. Og så hos med det fralse, og jeg kunne sige noe, eller sige nei. Ja. Og ikke færre etter du skittene, og du sjølvsøknelige. Jeg orsaka, hvis årene eksisterer nok ikke, men ja, det man søker bare sånne ekne lister, men jeg fylkjas ved Jesus, jeg fylkjas hans her året etter. Det et liv som vil neka. At lusta etter Kristus og i okkom. Det det som han vil, og vi som vittnar ikke. Jeg vittnar for tikkene som ikke kjenner han. Teg mot Jesus i æren da vi for sånt. Æren til det var lagt tikkere liv, og liv ikke folk rundt om tikkene. Æren da vi for tungt, og det han kommet, og det for å si at det lykker meg ikke. Teg mot Jesus og led Kristus livet og i ter. Det hjelp å få, og gjøtlom for, fra Kristus i Jesus. Og nå det blivet mynt av Kristus, det bare Kristus i okkom, som kan gjøre okkom før til dette, så ikke at enda så løs, som Judas enda sitt brev. At Jesus Kristus, honom, som metter at vervøyda tikkum fra fatle, og at leta tikkum stod framfyr dårdsøyna eulastande og i glede. Honom hinnom øynasta god frelsare okkara vi Jesu Kristi, Herre okkara, tilhøyrer dård, hatik, styrke og måtter, framman undan atler tog nu, og i atler av. Amen. Vi hørte Anja Nilsen, takk for Anja. 434 år siden, i 1895, så skriver Fanny Crosby en sang som gjør det kjenter. William Kirkpatrick gjør leie, og han ble veldig kjenter om han heimen ta. Og så spør han, kjenner vi den der?
Jeg halte ikke at jeg ikke har sunnet hendt av sannsyn i jøkken til 22 samfunnsmøtene jeg vil vite til. Eller til 22 årene. Til sangren som Jesus er nækker av hjørne vær som Victor tøtte. Vi får røysa kun, og vi får sinnsjan, vi er fotlen hoa og fotlar sjal, og er vi kommer til høyre sangkåret. Nummer 521, som Jesus er nækker av hjørne vær. Gjør så vel. Ja, vi får nå at høre Ebenezer-kåret, eller det vil si at vi får høre nøkker ur Ebenezer-kåren. Det blir de unge som kommer at framføre en sang, sammen med onkrene av dem som kanskje mer er unge sin enn skinn. Og de får at synge sangen Goodness of God og førskån Gøska Gods. Og vi får høre Sigrun av Reine synge solo. Og ta til å synge, så taler Svein og Prestkær.
ikke det. Tog du nøye med svøygår, kunne en dag, hånden serska med ber. Ta i åpne mun i eio, og til letje med, ville sinja gask og tøyna god. Alt på et løy til så tryggur. Alt på et løy til gauur vi med. Kvann anda tråda kvarjon det ville sinja gask og tøyna god. Rød så vild, lærte meg jøkken trang der, og i myskån nå, varst du nær som vangen annar. Jeg kjenner det som pappa, jeg kjenner det som vi, og løy og trister, av gask og tøyne god. Av et løy til vær så tryggur. Av et løy til gauur vi med. Kan anna tråda kvarjon det ville sinja gask og tøyna god. Av et løy til så tryggur. Av et løy til gauur vi med. Kan alla tråda kvarjon det ville sinja gask og tøyna god. Tøy gask og fylgje meg, og fløy meg river meg. Tøy gask og fylgje meg, og fløy meg river meg. Alle løyver tøyte der kjever alt, iver kjever meg. Tøy gask og fylgje meg, og fløy meg river meg. Tøy gask og fylgje meg, og fløy meg river meg. Tøy gask og fylgje meg, og fløy meg river meg. Av et løyver tøyte der kjever alt, iver kjever meg. Tøy gask og fylgje meg, og fløy meg river meg. Alt på et løy til så tryggur. Alt på et løy til gauur vi med. Kvann handa tråda kvarjon det ville sinja gask og tøyna god. Av et løy til så tryggur. Av et løy til gauur vi med. Kvann anda tråda kvarjon det ville sinja gask og tøyna god. Ville sinja gask og tøyna god. Ville sinja gask og tøyna
God kveld øl. Nok folk sier vi med at du må synge en sang, og det skal jeg røyne. Og her var en telefonlinje her i kveld eisne. Jeg husker om at her og sendte jeg noen utvarpe. Du som høyrer, du er hjertelig velkommen at rinja eller smsa inn i samband med dette møte, hvis du har spurningar om hvordan man vil frelstor, eller byrar og hjertet tøyt i nøyt av, så er det velkomna rinja eller skriva 21 48 40. 21 48 40, og til Jakob N. Olsen som tog for at møte her. Kjær bruk av tog, heter løtan. Besta bok av boken her, Biblian tjama moer, mest av tarun skratt, og rukka man glad. Men så klart fyre mer, ta hon tok med inna sær, sette meg i fantje, og til god bær. Synes jeg at ni lever. Gamla bok, døyra bok, Jøgnun til Jesu kærna, her vi ser. Meir og meir elsker til, som fere statue, og skal føra heim til Sion, nutja sted. Hon fortalte fire mer, og så Jesus Kristus vær, komen hera ganga, krossen stunga ved. Ta krossfestan, sa han, og tar av kjenner han. Kiste hon med, sier alt vær fire med. Gamla bok, døyra bok, Jøgnun til Jesu kærleik, her vi ser. Meir og meir elsker til, som fere statue ved, og skal føra heim til Sion, nutja sted. Nu i himle mamma bor, men tan boken mer dør, som i sorg og glede henne vær så kær. Hon gav kraft og nejarstund, hon gav kraft og nejarstund, og jeg vet og neisene skal hjelpa mer. Gamla bok, døyra bok, Jøgnun til Jesu kærleik, her vi ser. Meir og meir elsker til, som fere statue ved, og skal føra heim til Sions nutja sted.
Bodje øyra tikkara og kom til moin og høyre, sier Herren. Leite til Herren medan han at finna, kattelig han til stund han nær. Besta bok av boken her. Het er sjåttan årsøge av valtendan Sanchon. Til åker hava en innbjørn til Herren i kvöld, og jeg husker om til hvis du gøymor nei tøyna. En av nottena jeg kom deg drottjon inn så i kvalpa, og i køtjena tja mamme, hørte jeg at hun rymte og jeg kom inn. Jeg hørte fotafeten jeg kom inn i John Chatlaron, og fann en å åpna bøybål av båren. Jeg manga lise i bøyblene, men ongan du lise tar i en bøybål. Det var litteraturer som rørte mot hjertet. Det var første fyr sa at mamma hei nei i sinne hjertet for meg. Og hun gømte hessa nei. Tog jeg og greina telefonlinje i kvöld ur høtlene 21-48-40. Om du sitter i så landet, vi en nei av tøynon hjarta. Hentan notton hva jeg sa første fer at jeg skatte andre mennesker, nevnte meg. Mamma hei så stora nei, men Herren talar at Herren nær, så ötlån som hava sunt og brått i hjarta, og han frelset hei som hava sunt og sårajan anta. Hvis du ikke hever det godt, som høyrer her kvöld, som inne her, antalliga det et pluss. Og hørte i jar at neivan kjemen ekar til Herren oppi av tintene. Tøy at fruskon tørvar ikkje lakna, men sjukon, sier Jesus. Hvordan hever du det? Hvordan hever du det ved Jesus? Det stender om Jesus at adler, toddlarer og syndarer helt ikke ned til han, for jeg høyre han. Hvor var hendan effekten aktiv rundt om Jesus? Syndaren var elskeier. Til det eneste og brøyter menneska til kærleitje Guds. Jeg kom deg av drottjon eisene om en av kajene og i havn 20. mai og i 2001 og møtte kærleika som enda vente mine løyve. Her var en skipar i ombord. Jeg var oppgiven mellom mennesker, kjenne til at livande deir. Jeg oppgiver meg sjálvan, og her er en personer fra Herranon. En frelstor med vår skipar i ombord som skipet og viser meg av viremot. Viser meg potentiale og en person som mislukka av. Hvordan ser det til sjálvan? Det så mange som strøyast vi sjálvsmyndene i det. Tigger, ta jeg kjente meg elskeren, og jeg møvelager våre vi med her, ta skifte i fokus. Jeg fikk en nytt søgn. Og så leier han vi med om jeg land, kommende land, så viser han meg av løsnene.
Han sier, Svea mamma min, hun vil jeg velpast det, hvor først du ikke det som har ljøst tentra jeg sier færre. Og at han har etter møte jeg som skipare, og så forteller han meg, veist du hva jeg gjør det, ta to og viner tøyen for i land. Jeg sier nei. Ta forrige ned i skipare kammeret, jeg leier meg knæ, og jeg ber til god at han skulle hjelpe til her. Og i time sekunden, bønnen steg opp, ta hjelp til herre mer at heka en avgjør som enda vende min løyve fra a ganga livande deier til a ganga jøgn og nok var dyr og i løyvene. Jeg ble mynter av til hever et vire. Til å lagda, til brottna heie et vire. Gåe til, ødleva synda, eisne je, tog kom Jesus. Han bär synder okra oppa träje, og så lampe som tior med det var dripe, uppfört Jesus. Han var okna vår mittlån brottsmenn, og han døye for å møte tær og mer. Har du møtt Jesus? I var stod tog, gode viner, ring et sms-a 2188 fjørete, og til å være velleitor til at møte Jesus. Dette er det viktigste, det største og løyve okra. Millioner vittnar det samme. Og her var en mann som røyner at mala en æra mynd av Jesus og ha hikka teg. Jeg kjenner at det her, at det var dømt öll de tryggvande flest öll som fariseer. Hiklarer, ta i seg at bunton sjolvor. Hetta var en mekanisma som reiste stå i mer, for jeg kunne steppe fra hittet meg sjolv. Og i det er jeg takksammer. Jeg har sett det jeg har bruk for Jesus, og Herren visste mer av somre i 2001 at det er fullkjørt. Jeg blanda i med alle tøyene på i frelsene. Jeg vil det til frestidla Herren vi har livet opp til eit kvart, og alt ble bare verre. Tandeajon sa jeg at Jesus var deg for meg, og det var nok at jeg kunne takke honom for at han hei frelst meg, og jeg kunne gjøre ham i til han en nødje sanger for fram og i hjertan, og jeg fikk et nytt liv. Men Herren var signet deg, gjøre deg kraft, måtte han lagt så kall av tøyt hjerta. Her er ikke hjerta tøyt som skrift og sier. Kom til han, som bæra hever eit rujtje døme er flyta inn ut ut liv. Jesus elskar til. Jesus bøyer etter tær. To er litjelån, alt etter reier seg i skriften, komme. Tag avgjørende, som ødel i skriftene. Kvinnan vil blå så tog han i avgjør. Jeg skal fære til Jesus, hun ble hjelpen. To er avgjørende. Kom til han, eisen i 18 av møte, hjertelig velkommen fram her, så kan åker snakka ved til og hjelpe til her fram alai. Amen. Vi får synja og i fela sanjen kom som du ersne til Jesus nummer 1100 og nødje fors, bare at Ørste og Victor Danielsen tøtt. At han også har vidt sankar 1100 og nødje fors.
Året Johan Pedersen kommer at enda, så synger Kåre Sanche nummer 546 i Borgsene. En frelstor syndare som Gloria Gator har skrivet årene til, og Bill Gator og Mitch Humphreys har gjort leie til. Meta og Fløton har omsett sangen til først, og det just hetta vid og som vi eisen har hørt Svein sier, at vi frelstor syndare. Det ikke av oss sjølven, at vi kan råse oss, men til Herren som hører frem til verset og giver oss frelse. Til Eli Smith som synger Sedna Ørnd. Til
tui I gjørdi et la sånn tui versi einans frimur god han tøtjina skal få Hver vær I ei han og I karlaika vel leite min berst av nøye Guds ein frelstor syndarim Ja, berst ein frelstor syndarim Vi skulle enda dette møte og hesa stevne. Jeg husker en av søster fer å lese dette verset som har vært I beskriften. Hesa diene vi der var sammen. Og ta sender som sagt, jeg har latt det bra noen 2:20. Her skriver Paulus, I krossfester ved Kristus, og nå det ikke lenger som livet. Nei, Kristus lever I mer, og livet som nå lever I holdt noen, lever I utrunne av sånn gods som elsker meg og gav seg sjølvan for meg. Og I husker heter som han endar dette verset vi her, han nevner trunna, og tryggven av sånn gods som elsker okkon og gav seg sjølvan for meg, eller for okkon. Og I Rombraunen 1:16 skriver han det såleis nær, «Tog jeg skammes ikke ved evangeliet, det jo kraftgods, hverjon tog til frelse som tror, bæge jøda fyrst og grykka. Og jeg husker om hessa trunna som han byr okken om å heva, og kanskje oppa det viktigere hvem han byr okken heva han av til Jesus Kristus, som levde, fullkommen liv, døye og Golgata, fyri okken. Og jeg husker om hetta at kjenslene kanskje tjokken imiskar fra deg til dags, og livet til hattar ser imist, men når vi det heter at onker ferdig gjøkken deian fyrir meg, at onker hever deier, tog han elskar meg så nek og så høgt. Det setter livet og I perspektiv. Vi har hørt her I kvöld om innbjørnsene fra Jesus om å komme til søen, og jeg husker at enda vi hese versen om Matteus 11:28, helst mot indes vers I Biblene, her som Jesus selv sier da såleis nær komme her til moen, öll tid ustrevast og hava tungt at bæra, jeg skal gjeva til kong kvilo. Hese samme personer som ferden I deian, fyrir meg og fyrir okkon, han sier hettar at det han som innskjer at gjeva okkon kvilo. Og min erfaring, min vittnesbord at dette så, at han helder sitt lyfte, og sønne lyfte til min og til okkara, og millioner av øron kunne vittna ta sama, og vi da hørst av sindre av det her I kvöld. Så måtte det være så løsner at hvis du kommet inn her I kvöld, eller til høyrer, og I kringvarspen, eller ærestande, det som sagt her I kvöld, og sunn her I kvöld, måtte du sett alle tøyt av Herren Jesus, ventar til hans herra, og han lovet her at gjeva til kvilo. Vi får takka fyrir I kvöld, takk fyrir Ebenezer Kåre, takk fyrir Leivor, takk fyrir Anja og Svein, fyrir til årene til 70 I kvöld. Vi får eisne takka fyrir Kringvarspe og utvarsløyna Skjei og EVR fyrir at hava varspa møtene ut. Takk fyrir tid og hese støvne har vi haft året, tala, haft vittnesbord, sunnje
og til kår og hava lotidje. Jeg synes jeg vil takke dem som har skipa fire og imskan hatt, og til som har steg for nåttra noen her i kvöld, som vi har nått godt av, og alltid og en eller annen hatt har tid en hånd og hjelp til vi det praktiska, og tid som for at hjelpa til vi har rotet av nå støvnan i Lio. Takk for det til Tekmans Torskink, og tid som har omsett til engst, og så gjerne ønsker vi å takke til Knøtlund som kommet, alla gester nær og fjær som kommet å være sammen med oss hesa dier. Vi har kjent at Herren har vitja, og andre gods virka, og måtte Herren sikne til oss og varve til oss nå til færre heimat. Jeg skal si nå Arne, enda vi bøn, om du har spurningar, eller ivamal om det som kommet fram, eller institut som vi taler om i kvöld, å være frelstor eller frelst, så er du velkommen til å stekke etter og komme fram her. Her er det folk og innskja at tåsa vi til, og å greie herfra og velleie det i Hesson. Du er eisen som det ble sagt, velkommen til at rinja eller smsa til telefonnummer 2184, og til Jakob N. Olsen som teker telefonene her. Velkommen til å sette det i samband med oss. Vi innskja at tåsa vi til, og hette er det som vi innskja for hesa stevne. Så ferdig at be. Herre, vi takkar deg for hesa dene vi der sammen. Vi takkar deg for tog trofeste. Vi takkar deg for den bådskapen som vi har bedre hva i feir om hvordan godt det er å kjenne til. Hvordan nekv du elskar okkon, og hvordan du ønsker å komme i samband med okkon hva i feir. Takk for det som du hever gjørst for okkon. Og måtte det være så løsne hva i feir at vi alt som her er og alt som lorsta vende okkon til tøyen og takka deg for frelsene hva i feir. Hjelp du okkon som kjenner til å liva for det. Styrk du okkon, velei du okkon, og vi to okkara hjelp hva i feir, og i øtlån loten hva i feir. Vi lett oss holde snart alltid tøyne henter, og be at om tøyne sikning, iver okkon som her er, og de som lurer hva i feir, iver samkomnar, og i hese landet hva i feir, og til folk som her byggva hva i feir. Sikna til okkon atlan hatt hva i feir, når vi fer kvart til søyt, og varvei til okkon hva i feir, inntil neste fer. Takk at jeg så lest den fyrir, at du tøyne dører bare under for navnet. Amen. Så synes jeg vi som sier i nummer 1503, god vi tikkun inn til neste fer. Har en signet til kondoll.
Og så til unga falske og akkurat i samkommet med seg. Rutta skal det av, og hjelp kærkom. Takk for det.